Da jeg ved Store Erte i dag. Tatt meg en liten tur ut her. Nydelig sol. Det ca. 2 varmegrader. Så jeg har fyrt opp et lite bål og tatt meg kamera. Så jeg driver og tar en del langtidseksponeringer med 10 stopps ND-filter. Og det kameraet står der. Så jeg skal prøve å kose meg litt med de bilder og litt film selvfølgelig da. Jeg har tatt med meg noen bjerkekuber hjemmefra og startet opp et lite bål her. Så vi får se hvordan det går. Jeg har litt å kose meg med når jeg sitter ute og tar bilder. Og her står kameraet, men jeg skal ta noen langtidseksponeringer med. Bruker 10 ND-filter med 10 stopp i dag. Så vi får se hvordan det går. Nå sitter jeg midt i røken her. Jeg fikk akkurat røkskia fra bålet rett i fjeset. Men det er helt nydelig ute i dag. Det er så deilig. Sola er ferdig med å gå ned bak horisonten, så det blir ganske fort mørkt, men det er deilig å være ute. Jeg koser meg her og har det varmt ved bålet. Det er ca. 2 grader i lufta ute, sier temperaturmåleren. Sånn ser det ut over nå. Det står kameraet som jeg har filmet litt med, det er Blackmagic-en. Og her nede har jeg bålet. Det holder til her. I lille skjæringa i fjellet her er det flere som har brent bål fra før, for det er en gammel bålplass det her, så det er helt ok å bruke dette. Det har vært en del trafikk med folk som har gått forbi her, for det er mange som går langt utover, helt ut til åpninga der ute. Det er jo ikke langt å gå, men det er veldig fint ut. Men jeg pleier å være her vinterstid, da ligger det fullt av is. Nå er det ikke antydning til is her noe sted, så normalt kan vi jo gå på sjøen eller gå på vannet utover her da. Sola er i ferd med å gå under horisonten. Det begynner å mørkne nå godt i forhold til da jeg kom tidligere i dag. Det har vært utrolig deilig bare å sitte her ute og slappe av. Jeg bare har tatt noen ganske få bilder og litt grann i film. Ellers er jeg bare sitte og nyte stillheten i skogen her. Og bålet er snart slutt det også. Og det varmer godt ved bålet her nå. Det er mye glør. Jeg har jo ikke tatt meg hverken noe kaffe eller noe mat, for jeg spiste jo lunsj rett før jeg dro ut i dag. Så jeg planla at jeg ikke skulle ha med noe mat ut. Men det hadde jo smakt godt med en kopp kaffe da, men det får bli en annen dag. Kanskje jeg skal ut i morgen, vi får se, og da kan jeg jo ta meg kaffe og eventuelt pølse og varme. Det får man se. Her ser vi inn til broa over til Lillerte på andre siden. Det er litt trafikk, det har ikke vært så mye, men det har vært en del mennesker ute i skogen som har kommet og gått forbi her. Så det har vært en del ute i dag. Nå står jeg nå her og nyter efter sola. Håper å si, det er jo ikke noe sol igjen, den har gått ned, men det er fortsatt litt lys. Så vi får se hvor lenge til jeg holder ut, men ja, kanskje en halv time til. Og da er vel også bålet brent ut. Jeg har ikke lyst til å gå ifra det, selv om det er jo bløtt og fuktig overalt. Det ligger noen isflekker her og der. For det er rett over null nå, så er det greit å la det brenne ut før jeg forlater bålet.